Jonas Svensson, du møter ditt gamle lag Levanger i serieåpningen og vinner 3-2. Hva tenker du om denne kampen? Det blir en tøff kamp. Vi sliter litt i første gangen med for en god start, men etter hvert så detter litt, så vi får slite litt med tempoet, finne ut rommene. Og så jobber jo Levanger godt. Så andre gangen så blir jeg litt mer rom, for de blir litt slitnere. Så ja, det er en fortjent seier, alt i alt. Hva tenker du om Levanger nå etter å ha spilt mot de 90 minutter? De tror jeg blir bra. De er ekle å møte. De har bra fart på kantene og ligger og kontrer. Jeg har fått inn Vegard som er en bra andredivisjonsspiller. Så ja, det blir spennende å se hvor langt det kan gå. Levanger som tar ledelsen, men dere snur kampen og et mål av deg. Du kan jo si litt om det målet ditt. Ja, målet var jo... Jeg lå bare og ventet på at ballen skulle komme ut av klinga her, så var det bare kelken min egentlig. Så det var ikke noe kunstmål, men det var mål, det var mål. Hjemmebane da, så 3 poeng i første kamp, det er vel par i det? Ja, det vil jeg si, godkjent mot en så bra motstander.